får vi se. Et eller annet sted, en eller annen konsulent. Er det noen konsulenter her? Hallo? Hallo? I mangel på moral, skal vi se, IT-flauser. Hei, har du tid til to sekunder? Ja. Du er den siste ansatte på OV, og du er den første som møter opp mandag morgen. Ja. Har du noen sammenheng? Nei, det er ikke sammenheng, eller jeg skal ha møte nå. Ok, så du var tvunget til å stille opp så til, egentlig? Ja. Ja. Okay. Legg merke til det store brusskapet, OVs mest benyttede fasilitet. Vi skal nå se på hva som skjedde med det skapet som sto i de første OV-lokalene oppe i forskningsveien. Den såkalte brakka. Her ser vi den første personalsjefen i Object V. Han er nå på vei for å møte de tre første C++-programmerende i Hansen-brødrene. You guys are Hansons. Fucking machine took my quarter. Who are you? Let's go. Took my quarter! You think they show Speed Racer here? Hey guys, hey! Wait up! Hold on! Magnus Rygg, en mann som er identifisert som mannen bak et hittil ukjent band. Come back. Bring your guitars. Webben har allerede annonsert bandet. Er dere klare for første forestilling? Back together again, eh? Yeah. Let's play.